Hei, følgende en enkel forklaring på hvordan dere gjør statistikken i forbindelse med oppgaven deres i False Memory. Det dere må gjøre er å huske på å lagre de to greiene her sånn, fra dere selv, og dere må samle det fra de andre personene i eksperimentet ditt. Jeg regner med at dette har blitt gjort, eller kommer til å bli gjort på kollokviene, men det viktigste er at dere er en gjeng med folk som har markert dere, eller lagret, de verdiene her for hver enkelt person som kjørte studiet. Og så må vi samle det her sånn da, for målet er jo selvsagt å samle data sånn at eksperimentet blir robust, sånn at det ikke bare er fra deg selv. For du kan ikke bare kjøre et eksperiment på deg selv og si at jeg finner false memory-effekten på meg selv, og derfor er det sant for alle mennesker. Vi må ha et mer robust funn, og da må vi ha flere forsøkspersoner, så det blir et bedre funn. Så det vi gjør da, at vi bruker et Excel-aktig sånn spreadsheet, da, så må vi bare lage oss samle dataene fra alle personene. For målet vårt er å kjøre en T-test, men vi skal også rapportere standardavvik og gjennomsnitt for de to forskjellige typene distractors. Så vi grabber bare normal distractors, putter den inn der, kopierer den inn der, så kopierer jeg de special distractors inn der, bare sånn at jeg er sikker på at jeg lager det riktig. Så skal jeg forsøksperson 1 der, det er meg da. Så skal jeg, hva jeg fikk da? Jo, jeg fikk 2% normal distractors, og 100% av special distractors. Det var resultatet mitt. Så vi ser også at jeg 2% av ordene som var tilfellige trykte jeg feilaktig på, og 100% av de special distractors jeg trykte jeg på. Så må det bare fortsette å fylle inn det her. Forsøksperson 2. Fylle inn det for alle personer i gruppa di. Minst de. Det er jo juksa litt å bare finne på noe tall her jeg da. Her er resultatet fra hver enkelt person. Og så da, skal vi regne først ut gjennomsnittet. Snittet, og det beklager skrivefeil og sånt. Men uansett da, det er veldig lett i sånne Excel-programmer, for da kan du bare sette inn formler. Funksjon heter det. Så går det nå å finne for eksempel sortere på statistikk, og så bare finner vi gjennomsnitt her sånn. Ok. Nei, nå trykker jeg. Sett inn, funksjon, gjennomsnitt, statistikk, gjennomsnitt, neste. Og så når vi har trykt på neste her sånn, her ligger gjennomsnitt, så går det an å veie fra tallserie 1 av det. Vi konsentrerer oss bare om den tallserie 1 her sånn. Så bare marker du de tallene du skal gjennomsnitte for. Trykk på den. Ok, så er det gjennomsnittet. Gjennomsnittlig så valgte folk nå med distractors 7,7% av tiden. Så går det bare å trykke på Ctrl-C for den blokka der, flytte bort dit, og da skjønner det programmet selv at det er den rekka her den skal regnes for. Da har vi regnet gjennomsnitt. Da kan vi regne ut standardavviket. Gjør det på samme måte. Vi har satt inn en funksjon. Sorterer på statistikk, så går vi på at den heter STDAV, men vi ser at det er brent standardavvik for utvalget. Neste, så bare veier vi på samme måte de tallene vi skal regne ut gjennomsnitt for. Nei, i standardavviket. Trykker på OK. OK. Og da ser vi at i snitt så ble normal distractors valgt 7% av tiden, og det svingte med pluss-minus 7% rundt den. Så på samme måte kan vi bare kopiere den boksen her nå, bort hit, og så skjønner den at det gjelder for alle det der. Ok, så da har vi muligheten til å rapportere de faktiske gjennomsnittverdiene og gjenstandardavviket for hvor ofte folk ble lurt av special distractors. Så veldig mye oftere gjennomsnitt enn de tilfeldige ordene da. Det var jo ganske mye svingning rundt her, men allikevel ser vi en tendens at det er betraktelig mye høyere, eller oftere folk blir lurt til special distractors. Det siste vi skal gjøre da, er å regne ut t-test, for det er sånn. Bare regne ut den her sånn, for vi vil se, ja vi ser at det er stor forskjell på de to snittene her, men er det statistisk signifikant forskjell? Og igjen så trykker vi bare på set in funksjon, og så går vi på statistikk igjen, så blærer vi oss ned her, t-test. Og neste, og vi skal sammenligne
den kolonnen her. Rad heter det kanskje. Nei, kolonn heter det. Med den raden her. Da ser vi, hvis vi trykker på den, så ser vi også at det er... Upsi. Trykker vi på... Da må jeg velge riktig. Sånn. Sammenligne det mot den. Så skal vi, er det en tohal eller ensidig TTS du skal kjøpe? Vi husker fra metoden at vi tar tohalet, for den er strengest, automatisk. Vi går ikke noe mer inn på den nå. Og så spørsmålet, hva slags type? For å vite det her sånn, så måtte vi dere i teorien ha slått opp, hvis dere ikke visste det, i hjelpeinstruksen til Office-programmet. Men jeg kan si det så mye som at dere skal bruke 1, for 1 symboliserer type paret T-test, altså at dataene kommer ifra samme person. Så det er jeg som produserte det tallet der, og det tallet der. Og så var det person B, en person 2, som produserte det tallet der, og det tallet der. Så vi sammenligner ikke. Det er ikke en type folk som fikk normal distractors, og så var det en annen gruppe som fikk en andre type distractors. Så da er det per definisjon en paret data. Ja, så da velger vi type 1. Trykker på OK, ser vi at det er signifikant for jo lavere og bedre, og hvis det er mindre enn hvis det er mindre enn punkt 5, så bruker vi å si at det er signifikant, og der er 0,001 er jo mye mindre enn 0,005 da. Det er litt forvirrende, men ja, vi ser i hvert fall at det er signifikant. Så that's it, så da kan dere, da har dere alle dataene dere trenger for å rapportere resultatene. Da kan dere rapportere gjennomsnittene, standardavviket og signifikansen. Ok, that's it.